Velkommen til dette nyttårsintervjuet. Her sitter jeg sammen med biskop Bernt Eidsvik, og jeg har tenkt å stille han et par spørsmål om det året som vi er i ferd med å forlate, og høre litt med biskopen hva han ser fram til i det nye året som nå kommer. Og biskop, 2020 har vært et spesielt år, et ekstraordinært år preget av koronapandemien. Og hva har gjort sterkest inntrykk på biskopen? Jeg tror det er den gode vilje som alle har vist i denne tiden. I vårt nærmiljø, i landet som helhet. Og jeg tror det er en av årsakene til at Norge har kommet relativt godt ut av de medisinske utfordringene. Våre politikere og helsemyndigheter har ført en klar linje. Den har vært forståelig, og derfor har den også stort sett vært fulgt av den jevne mann og kvinne. Og 3. oktober i år viet du pater Erik Varden til biskop av Trondheim stift. Og det var en storslagen og historisk feiring både i Nidarosdomen og i vår Sankt Olav domkirke. Og det markerte også slutten på ditt virke som apostolisk administrator for stiftet. Men hva er egentlig forklaringen på at katolske biskoper kan vies i en protestantisk kirke? Det er en tradisjon for det. Det er viet mange katolske biskoper i Nidarosdomen, den siste i 1537. Det har lenge vært umulig på grunn av den avstand som har vært mellom vår kirke og den norske kirke. Vi har sett på hverandre med større skepsis enn forståelse. Og her er det en del ting som har forandret seg. Det at vi ønskes velkommen, ikke bare av Nidaros biskop og biskop preses, men også av menighet og det lokale kirkefolk, det gjør oss veldig godt. Og det sier oss om at det er felles grunn mellom oss og dem, og ikke, som han tidligere trodde, en uendelig avstand. Det var for øvrig en stor glede å kunne vie biskop Erik. De har lenge ønsket at bispestolen blir besatt. 11,5 år er lang tid å vente. Han sa til meg den gangen at det ville dreie seg om et par måneder. Men jeg har hatt stor glede av, sånn rent egoistisk, å være ofte i Trondheim og ha med prestene og menighetene der å gjøre. Det har gitt meg personlig mye. Og den skotske bispekonferansen har nylig sendt ut et hyrdebrev hvor de har listet opp sine grunner til håp i det nye året som kommer. Og hva er biskopens grunner til håp i 2021? En grunn er svært sikker, og det er at dette vaksinasjonsprogrammet nå er i gang. Det betyr også, etter alt å dømme, at pandemien beseires i løpet av noen måneder. At vi kan vende tilbake til det normale. Men vi gjør det med dyrekjøpte erfaringer som vi bør bruke. Vi har lært nye måter å nå folk på. De digitale medier er ikke uforenlige med god liturgi eller god forkynnelse. Vi har sett hvilke behov våre svakere troende har for fellesskap og for åndelig støtte. Når de er avskåret fra det, lider de svært, og jeg tror kirken som helhet gjør det. Vi skal ta bedre vare på dem enn vi noen gang har gjort. Vi skal også se andre former for innsikt som de troende har vunnet. Privat bønn, åndelig kommunion,
mer omfattende bibellesning og bønn av tidebønnene i hjemmene, fellesskapet i familiene, om messen som overføres. Hva som er skjedd i kirken kan vi jo ikke se nå, for vi er enda oppi det, men jeg er helt sikker på at vi trekker ut en viktig lærdom, og en viktig og dyrekjøpt lærdom har bare en verdi hvis vi bruker den. Og hva er den katolske kirke i Norges fremste utfordring i det kommende året? Fremste utfordring er å gå fra nødløsninger eller improviserte løsninger inntil noe som kan minne om en normal drift. Det er å fortsette det kirken alltid må gjøre, det er å reformere seg selv og forbedre seg selv. Det har en liturgisk side, men det har også en karitativ eller diakonal side. Hvis ikke evangeliet omsettes i gode og omsorgsfulle gjerninger, båret av de troendes generøsitet og innsikt, så er vårt vitnesbyrd svagt og dårlig. Her tror jeg vi kan gå videre med mot og håp. Vi vet litt mer enn vi gjorde for et år siden. Vi vet også at det er mange som er blitt fattige på grunn av pandemien, som har mistet arbeidet. Det lille vi kan gjøre for dem som er i en slik situasjon, skal vi gjøre. Og solen har snudd, og vi har nylig feiret julens høydepunkt, Kristi fødsel. Og vi skal nå vandre frem mot påskehøytiden. Og har biskopen noen ord å dele med oss på veien? Det er god vilje. Kristus kom til alle mennesker av god vilje, om de var hyrder eller vise menn, eller en håndverker i Nazaret, med det samme budskap om at Gud kommer til dem, og han kommer til oss. Det eneste forutsetningen for at han kan komme, er vår gode vilje. I den gode vilje oppstår troen, men den gode vilje er også, uansett tro, en misjon, en reddende virkning. Og vi håper på mye god vilje i 2021, og da er det bare å ønske dere et riktig godt nyttår. Jeg slutter meg til dette ønsket. Jeg ønsker dere alle et riktig godt nyttår.